Jeg må bare si at som leier av Kristelig Folkeparti så kan jeg ikke ljuge. Jeg må si sanninga. Så det er rett som de sa at da jeg var ung, så meldde jeg meg inn i kirkekoret bare av det jeg visste at kollektbørsa aldri kom den vegen. Men det må ikke de si til noen, altså. Det å være politiker og partileier, det tar uhorvelig med tid. Ikke minst i finansdebatten i Stortinget, der en må være budd på lange dager og sene kvelder. Særlig når Gudmund held innlegg, da gjelder det å ha sett seg inn i dokumenter på førhånd, slik at en kan være effektiv og nytte tida godt. Den lille fritida jeg har, verner jeg så godt jeg kan. Det er hardt å være politiker, og det til dømes å holde seg i form, det er særs viktig. Det er mange som tror at av de vi er kristne så tåler vi ikke en fleip. Men jeg kan fortelle fra siste landsmøte. Under en debatt der så gikk en av de eldste partimedlemmene opp på talestolen, og så spurte han: dersom mennesket stammer fra Gud og ikke fra apene, hvorfor i all verden finnes det da fremdeles massevis av aper i denne verden? Og da lo vi så helt på falle fra stolene, så kan vi ikke si at ikke vi i KrF har fleipen på lør. Jeg har også vært skulder for ikke eie sans for humor, men det er det dummeste jeg har hørt, altså. Jeg er morgesam, jeg. Hvorfor tror du at jeg sitter her nå og et så sent? Det er ikke av de stortingspolitikere som jobber sent på kvelden, men det er av de mannen min ikke kan lage mat. Han lager så dårlig mat at hjemme gjør meg, så ber vi bordbønn etter at vi har spist, så kan vi ikke si at det ikke er sans for humor, selv om mannen min er en dust, altså. Og når det gjelder revvin, så skal jeg nå en gang for alle dokumentere at jeg ikke har noe problem med vin. Tvert imot. Det kan jeg ikke si. Sitt her. Og så, bare for å være helt sikker, en flaske hvitvin. God dag. Jeg synes kanskje de skal slutte med det de gjør der. Hvorfor det? Det er ikke forbudt å helle ut vin, er det det da? Flere burde gjøre det. Ja, kanskje, men ikke akkurat her. Det vil bli sett på som en provokasjon. I en oppgave av tid så finner jeg den ro jeg trenger her i kyrkja. Og her kan jeg gruble over all elenda i verden, og taka meg selv i nakken for å verte et bedre menneske. Ja, jeg tenkte kanskje at damen ikke hadde noe imot at vi kunne tenke oss litt tips for leia vågen. Det skulle bare mangle. Sånn. Unnskyld meg, men er ikke det svenske mynter? 48, 49, 50, 51, 52. Sånn, det skulle være alle flaskene. Men jeg skal for sikkerhet skulle bare sjekke. Der har vi deg, ja. Det skulle være den siste. Er det bare rett hjem? Sånn, da er den ferdig. Den blir kjempefin, altså. Du bare setter den her. Den fineste jeg har laget. Sånn. Vil du høre en frekkis? Her kommer dine arme små, og beina kommer ikke på. Å, Gud, munn! Der vi alle viser medmenneskelighet, har omsorg for de svakeste og tar ansvar for hverandre. I dette ligger det også at vi tar ansvar for miljøet og...